Ja, hans spådommer vel like dårlige som dere spådommene som står bakerst i Dagbladet og VG. Så det numrene du ringer inn. Så det har ikke stemt. Ja, det var mye artig rop ute i løpet her, men det man forberedt når man går skirenn nord for Steinkjer. Nei, skal vi være med kjempe om gullet, så burde det ha gått flere etapper, da, sånn som det ser ut nå på Strindheim. Men det vel ikke lov, så... og Lars Ove har slitt litt også, så jeg har snakket med faren hans Ove, vennlig, da, om kanskje han kan ta en etappe. Jeg tror når Sundby setter fart på andre runden på femmila, så da føler du at pusterøret ditt er så tynt uansett at du klarer ikke å prate med noen og du vet hva som kommer til å skje der, så det bare å sørge for overskudd og gode ben til den femmila, for det blir et helvete. Møte med kongen her, hva var det jeg snakket om? Nei, det var stort å få kongepokal av han, og vi pratet om løpet i dag, og ikke minst om det som skal skje neste dag i Kollen, og at vi bør ta oss en lunsj snart. En Strindheim-løper er kanskje noen typisk en som gir seg etter videregående for å satse på ski og gå den brutale veien og ta den sjansen på å bli god. Mens en Byåsen-løper er kanskje den flittige som tar med seg skolegangen langt ut i 30-årene og som ikke får det til på noen plan egentlig. Så vi har blitt det er en krig når vi møtes, så for mange så handler NM-stafetten om å ta gull og bronse og sølv. For Strindheim så handler det om å slå Byåsen. Ja, jeg kjente etter løpet i dag så hadde jeg ikke noen store baller. Men i morges så var jeg ganske fornøyd da.